I noen oppgaver så brukes forskjellige lengdemål om hverandre. En side kan være nevnt med meter, og en med desimeter, en med millimeter, og så videre. Og da er spørsmålet, hva gjør vi? Jo, da må jeg først gjøre om alle disse enhetene til å ha samme benevning før jeg begynner å regne. Men la oss nå først ta en liten titt på den. Hva slags figur er dette her? Jeg må jo vite hva slags figur det er før jeg begynner å regne. Jeg ser den har to parallelle sider, og det betyr at her har jeg altså et trapes. For bare to av sidene er parallelle, det er ikke flere her som er parallelle. Og trapes, det husker vi at har formelen areal er lik A pluss B ganger H delt på 2. Der A er den ene parallelle siden, B er den andre parallelle siden, H er høyden rett ned, så at det kommer 90 grader her, og høyden er jo da AD i dette tilfellet. Denne siden, BC, 128 mm, den har vi ikke bruk for, den er ikke med i formelen, så den kan vi bare krysse ut. Nå må jeg velge, skal jeg gå for centimeter, desimeter eller millimeter? Jeg vil regne ut arealet, og jeg har foreløpig ikke fått beskjed om hva som jeg skal velge, så nå kan jeg bare velge meg noe. Og jeg velger da centimeter. Vi husker tilbake fra prefiksene at vi hadde meter egentlig øverst, og så hadde vi desimeter, centimeter, og så hadde vi millimeter. Og hvis jeg nå vil gjøre om denne desimeteren om til centimeter, hvor mange centimeter er da en desimeter? Jo, hvis jeg har en desimeter her, går jeg en ned, da må jeg legge til en null, så da får jeg 10 centimeter. Ok, da kan jeg klysse ut den, skrive 10 centimeter. Nå har jeg centimeter her og her, men her oppe har jeg fortsatt millimeter. Jeg går til bort her, og så skriver jeg 60 på millimeter. Jeg skal opp til centimeter, det betyr at jeg må fjerne en null. Da får jeg 6 centimeter. Så i stedet for 60 millimeter, tar jeg vekk den, så skriver jeg heller 6 centimeter. Nå kan jeg putte alt sammen inn i formelen min, og jeg ser da at arealet av denne her, det blir A, som er 14 centimeter, pluss B, som er 6 centimeter. Dette skal ganges med høyden min, som er 10 centimeter, og deles på 2. 14 pluss 6, det er 20. 20 centimeter gange 10 centimeter, deler på 2. 20 gange 10, det er 200. 200 centimeter, ja, jeg har 2 centimeter, altså centimeter gange centimeter, så det blir centimeter i annen. Deler på 2, ja, da er jeg på 100 kvadrat centimeter. Så det som er viktig å ta med seg fra denne videoen, det er det at hvis du har i en oppgave møter på at man bruker litt forskjellige benevnelser, kanskje det er centimeter som brukes et sted, millimeter et sted, meter et sted, desimeter, spiller ingen rolle. Hvis man har forskjellige benevnelser, så er det viktig at man blir enige om en av dem. Du må gjøre om til en av disse. Noen ganger så vil det stå i oppgaveteksten hva du skal velge, og noen ganger så kan du velge selv. Men uansett så må du gjøre om til at alle mål har en og samme benevning før du setter dem inn i formelen som passer til.